I forrige uke så la EU fram en renoveringsstrategi der de neste 10 årene skal doble renoveringstakten. Og målet er at bygg, offentlige som skole, sykehus og så videre, skal få nytt liv gjennom renovering. Og man snakker om kanskje så mange som 35 millioner bygg. Og hvorfor denne strategien nå? Jo, for første så handler jo dette om å få fart på økonomien. Dette er en del av gjenoppreisingspakken som følge av covid-19. Men den andre forklaringen, den finner vi på neste slide. Det er at bygg- og anleggsbransjen, de står for en veldig, veldig stor andel av de samlede energiforbruket globalt, og en veldig stor andel av de globale CO2-utslippene. Hele 39% av energirelaterte og prosessrelaterte CO2-utslipp i verden, de kommer fra denne sektoren her. Og litt av grunnen til det er litt sånn som Anne Hjortvedt sa, at bygg- og anleggsbransjen, den er så tett sammenvevd med veldig mange andre sektorer, som industri, strøm, varme, transport og så videre. Og når du summerer alle disse, så får du både direkte utslipp og indirekte utslipp, og total den blir overveldende. Så det å gripe fatt i denne sektoren fra et politisk ståsted, det er noe av det mest ressurseffektive man kan gjøre for å få utslippene ned raskt. Dette kakediagrammet, den viser de globale utslippene, CO2-utslippene. Så har du på en måte alle andre sektorer enn bygg og anlegg, og så har du på en måte delt inn bygg og anlegg i underkategorier. Og her skiller man mellom boliger, altså husene vi bor i, og andre bygg. Og man skiller mellom indirekte og direkte utslipp, som ble sagt i sted. Bolig, det står for 17% av globale CO2-utslipp. Andre bygg 11%. Og så ser man at de indirekte utslippene er langt større for begge kategoriene. For Norge så jeg håper å si, er på en måte energirelaterte utslipp, de direkte, de er små. Og derfor synes de ofte ikke på statistikken. Men den andre kategorien, det gule kakestykket, det viser bygningsmaterialet og produktene. Og det står altså for 11% globalt av verdens CO2-utslipp. Så det er en betydelig utslippskilde. I forrige uke så kom IEA med det som gjerne ble omtalt som energibibel. Og World Energy Outlook, den har i år et nytt scenario som er mer i tråd med det som er målet i Parisavtalen. Nemlig at vi innen midten av dette århundret skal komme ned mot netto nullutslipp. Og det man ser her, det er egentlig at den vanvittige reisen vi nå skal by oss ut på, denne framskrivningen her, den går 10 år fram i tid. Det er ikke lenge. Men vi skal altså gå ned fra opp mot 35 millioner tonn CO2 i året, til ned mot 20 i løpet av 2030, og så null to tiår etter det igjen. Og hva betyr det? Jo, det betyr jo at alle sektorer, de må adresseres. Og det som er spesielt interessant å merke seg, det er hva man sier om bygningssektoren, som på mange måter er en enkel sektor å avkarbonisere, men på andre måter også er vanskelig. Det IEA sier, det er at frem mot 2030, eller de sier på 30% av de byggene som vi skal ha i 2030, de er enda ikke bygd. Så det betyr at alt det vi på en måte gjør nå på byggeplassene rundt omkring de neste 10 årene, det får utrolig mye å si for utslippene fremover. Og så er det et utfordring, og det er at veldig få land, de stiller krav om energibruk og utslipp. Faktisk så lite som bare en fjerdedel av landet, de stiller sånne krav i dag. Og så er det en viktig påmelding fra IEA til land som Norge, og det er at vi kan ikke vente på at teknologien modnes. Det IEA slår fast er at skal vi nå målet om netto nullutslipp, så må vi også starte utrullingen og uttestingen av teknologier som enda ikke har vært testet ut i full skala. Så dette er ikke hyllevare vi skal anvende på alle områder, men vi må på en måte være i førersetet. Hva har dette med offentlige anskaffelser å gjøre, og Norge? Jo, siden 2016 så har det offentlige brukt mer enn 500 milliarder kroner hvert eneste år på varer og tjenester. Staten står for litt under halvparten, kommuner og fylkene for 40% av disse pengene, og offentlig næringsvirksomhet står for rundt
13%. I 2019 så kom Asbjørn Wiak i samarbeid med Oslo Economics på oppdrag fra DIFI, Digitaliseringsdirektoratet. De kom ut med en rapport hvor de gikk gjennom klimafotavtrykket til Norge og norske anskaffelser. Og her opererer de med både indirekte og direkte utslipp, og de sier at av en total på 71 millioner tonn CO2-ekvivalente i 2017, så sto offentlig anskaffelse for 16% av disse 11 millioner tonn. Når man da bryter ned og ser på hvor kommer disse utslippene for offentlig anskaffelse fra, jo, så ser man at det er en sektor som skiller seg veldig ut. 3 av 11 millioner tonn CO2-ekvivalente, de kommer fra bygg og anlegg. Og det er dobbelt så mye som den neste kategorien, som er kjøp av tjeneste. Og det som er viktig å tenke her, det er at 23% av disse utslippene fra bygg og anlegg, det skyldes kjøp av energi, men 76% de kommer fra investeringer. Så det aller meste av disse her bygg- og anleggsutslippene, det kommer altså fra investeringer som det offentlige gjør. Byggsektorens utslipp, jo, hva er de største så kildene under der igjen? Og da er det 3 sektorer som skiller seg ut. Selve byggeplassen, bygg- og anleggsvirksomheten, det står for 18,4%. Det gikk det litt fort. Den kategori nummer 2, det er materialet som Anne var inne på. Det kan være betong, det kan være sement, isolasjon. Og det står for 17,4%. Energi, det har også en stor andel. Men det som er viktig å tenke på med disse tallene her, det er at mens bygg- og anleggsutslippene det foregår i Norge, så kommer betong, sement, isolasjon, utslippene. Det foregår en mix mellom i Norge og utlandet. Mens de energirelaterte utslippene, de foregår stort sett i utlandet, og bare en liten del i Norge. Det er mye positivt å si om denne sektoren. I hver eneste dag så kan du lese om positive byggeprosjekt, men når Norsk Klimastiftelse tidligere i høst gikk gjennom og spurte en del kommuner og fylker og andre offentlige virksomheter om hva systematikk de har for sin offentlige anskaffelse, så var svaret egentlig at det har man i svært liten grad med noen unntak. Og er det en ting som man vet, så er det at hvis vi skal lykkes med å gjøre de offentlige anskaffelsene til et viktig verktøy for å få denne sektoren i nullutslipp, så er timing alt. Og målet med denne frokosten her, det er jo egentlig å gi et redskap til alle de som jobber med disse problemstillingene, og sånn at man kan komme tidlig i gang, alt fra planleggingsstadiet, og få kunnskap om hva krav er det man skal stille, hva er det man egentlig må tenke på, hva er god i praksis, og i det hele tatt, hvordan skal man faktisk bidra til at man får akselerert denne omstillingen i denne store utslippssektoren. Så med det, så tror jeg bare takker for meg for denne innledningen her, og så ser jeg frem til veldig mange gode presentasjoner som skal gi oss mer kunnskap om dette temaet.